Hvor lenge skal jeg ligge sånn? Nei, du kunne jo slappe av med Andreas. Ok. Det så for sånn ut. Jeg har steiner. Hæ? Du, herregud, etter alt det jeg har sagt til deg. Ja. Hæ? Etter alt jeg har sagt i deg. Etter alt jeg har sagt til deg, så kan du ikke si til meg.